Ok, da skal jeg kjøre Forza mot 6. Med min Nissan Skyline 1971-modell. Det er min. Your next race takes place in heavy rain at Sebring International Raceway. Racing on a wet track poses several challenges. During cornering, braking distances are longer and deep puddles accumulate, causing a risk of hydroplaning. Det er greit. Det er vel litt logisk. Skal vi se. Det er ikke den raske med å laste inn spillet, det er den ikke. Se her, ja. Det er seriøst den letteste kjøreopplevelsen jeg har på et spill. Hvis man lyder faktisk, får man på skjermen. En lett kjøp. Det er ikke akkurat en naturbo og en bil jeg har. Igjen med deg. Ja. Den. Glemte meg litt. Det er en jeg kjører det i søren. Man bare har rammel på kontrollen, så... Nesten. Det er vel.
oppnåelig idé å få venstrehjulene i en søler, mens høyrehjulene ikke er det. Altså. Det er litt jobb som bruker den, men det ser jeg det. Det er funksjonen her. Veldig selv om vi lar den på. Vekst den på min. Ja. Hva gjør det? Hva er det du har på? Liksom skru av. Du kan ikke bruke den siste. Giftepoeng, det kan man skru av, eller jeg vet at det skal ha som stand eller hva det skal. Bare at den har det hår som man får. Jeg vil opp en driveren sin som får. Level opp med en fabrikk, så får man bare penger. Vatta på bilen. Nei. Nå savner jeg boost fra Mad Max. Kanskje en gang for å finne til det. Ja, det var en test. Det er Twitch-streaming.